Det er rockestjerner allerede. Men nå kveldens siste innslag klart på scenen. Prosjekt Herpes! Nå skal det bli andre boller, sa bakeren og drept i ovnen. Amerika! Ok. Prøvde å si noe til dommerne før vi begynner. Det er muligheter for å møte oss backstage for litt benefits. Vi kommer oss videre. Bare sånn at du vet det. Vi banker kanskje mer hvis dere sender videre oss som kommenterer også.
setter det beste til sist. Takk for oss. Ifølge dem selv, det beste til sist, i hvert fall mest androgyne antrekket til sist, skal alle være enige om. Nå kommer gutta ganske lekkere å svette bak scenen her. Hvordan gikk det? Det gikk ganske bra, det. Jeg synes jo dommerne kanskje burde følge opp og komme backstage. Om det en oppfordring som tas til etterretning, men hvordan var det, ble du gira? Nei, det var ikke noe særlig. Splitt og meninger i bandet her, altså. Hva med, du hadde jo et energinivå fra en annen klode, vil jeg si. Hvordan er følelsen nå? Nei, ganske bra. Sliten etter én låt, da blir kanskje ikke verdensturné med det første, da. Eller bare... Da, på den ene låta. Det er jo sånn det funker. For å dra hjem ser det ut som kameramann signaliserer. Det greit. Det gikk i hvert fall veldig bra. Utrolig kult å høre på dere. Og da årets UKM ferdig. Tusen hjertelig takk til alle som kom. Takk til alle som har vært med og jobbet. Og ikke minst tusen takk til alle som har stått på scenen og bidratt med det som skal bidras med på UKM. Vel hjem, og tusen takk!